Hallo alle sammen, det Matboksen her, og velkommen til en ny episode av Hyrule Warriors Age of Calamity. Nå det på tide med The Future of Hyrule. Is that... So, here you all are. All of you despicable pests! But that looks like... I will crush you beneath my heel! That is... my face! Perseverance. Link and the others overcame the monsters who had been revived by the Blood Moon, thus clearing the way to Hyrule Castle. Before them, their final confrontation awaited. This battle that would determine the fate of all Hyrule. How might it end? Det ser ut som det på tide med den aller siste kampen, folkens. Vi skal forsegle Calamity Ganon. Så vi må ta oss inn I et Hyrule Castle som helt stappet fullt med Calamity og Malice. Jeg burde kanskje hatt på mestersverdet for den runden her, men det var ikke det. Det var ikke det vi endte opp med å gjøre. Så vi må beseire Astor og Harbinger Ganon. Harbinger regner med den lille Guardian-tingen. Så vi må komme oss inn til de. Det ser ut som de på to forskjellige steder. Her har vi Stall Moblins og en Stallnox. Og dette en felle. De andre med meg, eller jeg her helt alene? Jeg føler meg litt sånn helt alene her. Defeat the Stallnox and key enemies, det skal vi få til. Ok, vet du hva? Jeg må fokusere litt mer på Stallnox. Oh my god, det så mye som skjer her! Det var liksom monster på hver side av meg, så liksom kamera drev og snudde seg rundt omkring. Det var litt irriterende. At sånn pinsomist dere kunne stått på ett sted, liksom. Jeg må si at jeg liker veldig godt det våpenet her nå. Det en Lionel Crusher eller noe sånt. Ganske kult angrep. Det ganske kult våpen. Det double-handed. Så det litt andre komboer enn om jeg hadde brukt Master Swordet. Ok, la oss ta ned Stallnoxen også. La oss bytte karakter, vi bytter til Zelda. Hun her, du kan egentlig, vet du hva, Stallmoblin nesten død, la oss ha ut den først. Før vi gjør noe som helst annet. Jeg føler at den teleporterer rundt meg eller sånn, for liksom den snur seg, kamera snur seg stadig vekk. Hei Stallnox. Taste my princessness, holdt jeg på å si. Zelda har faktisk blitt en av mine favorittkarakterer. Hun var ikke det I starten når du brukte Chico-staten, men med Bow of Light så føler jeg at Zelda en av de beste karakterene faktisk. Jeg elsker å bruke henne, hun veldig morsom å bruke. Og så føler jeg at hun ganske powerful. Smak på den! Gud! Fikk inn I Flourish, ikke dårlig. King, jeg tok med de karakterene jeg liker best, og det Link, Zelda, Mifa og King Rome. Det faktisk de karakterene jeg liker best å spille med I hele spillet. Det de fire karakterene. King Rome låser den etterpå, men jeg synes han faktisk var veldig morsom å bruke. Så derfor tok jeg han med meg. Bra jobbet, alle sammen. Da kan vi fortsette innover I slottet. Vi må finne Astor og Harbinger Ganon. Astor has summoned the Blight Ganon, så klart. Hvor vi skal gå hen? Jeg skjønner ikke helt hvilken vei vi skal gå. Skal vi gå bort hit? Det en åpning her borte. Skal vi opp trappa? Vi skal inn her, tror jeg. Defeat the Blight Ganons. Oh my god. Ok, men jeg tror nesten vi må ta over denne outposten først. Den fullt med silver bokoblins. Det var ikke en outpost. Ja, det var bare veldig mange monster her. Ok, så vi kan gå flere veier. Vi burde kanskje dele oss opp litt. Hvis Zelda... Ok, jeg kan gå mot Thunderblight. Mifa, du der. Du kan gå mot Waterblight.
King Rome. Du kan gå mot Wind... Ah, ok, han kommer seg ikke inn til Windblight. Da kan du gå og hjelpe Mifa med Waterblight, og så kan Link komme og hjelpe meg med Thunderblight. Sånn, da har jeg satt opp... kan jeg ikke gå her? Det kommer sånn rød gugge ut av det. Det så litt farlig ut. Jeg føler at det kan skade meg, men det så ikke ut som det skadet meg likevel. Ok, kom dere vekk, Lysolfos. Dere er i veien min. Dere er i veien min. Jeg føler veldig at dette er Gans Castle og ikke Hyrule Castle! Oh my god! Det er Thunderblight Gan, ja. Kom inn her igjen, da. Dette battlefielden er Thunderblight. Så jeg vil sette pris på om du kan kjempe med meg her i stedet for i gangen. Jeg liker ikke å slåss i gangen, for det er så trangt der. Kom meg vekk! Jeg tror Link er på vei. Åh, jeg brukte feil ting. Jeg skulle ikke bruke... Stasis, men det var det jeg endte opp med å bruke, for jeg trykte på feil knapp. Men sånn skjer! Jeg klarte Flourish. Og jeg synes jeg så Link i døra. Bra, Link! Nå er du her for å hjelpe meg. Mot Thunderblight. Åh, Gud. Kom igjen, Link! Herregud. Ja! Det var flaks, altså. Det var veldig flaks at jeg fikk det der. Ellers hadde jeg blitt electrocuted. Bytte litt til Link. Får jobbe opp litt A-knapp, og så videre. Åh, nei. Er det der jeg ikke er så glad med Thunderblight, for han deler seg opp i flere karakterer? Det er jeg ikke så veldig fan av. Åh, herregud! Det er bra å ha litt mat med, da. Men det skjer litt av hvert her, altså. Det er helt klinge, det er helt sykt klinge. Kom igjen, Link! Bruk din Savage Lionel Crusher, og ta de ut. Jeg tror vi fikk ut en av klonene, i hvert fall, så det er veldig bra. Åh, Gud. Vet du hva? Jeg vil gjerne ta vekk den klonen her først. Ble den borte? Jeg tror den absorberte klonen sin eller noe. Han lager flere! Han lager flere, vet du hva, Zelda? Vi trenger A-knappen din her. Forseil Thunderblight Ganon, vær så snill. To the Sacred Realm! Litt til! Jeg elsker kommoene til Zelda, altså. Dessverre så lå ikke Thunderblight nede lenge nok. Og det var litt trist. Men sånn skjer. Jeg tror jeg lufta, jeg ser ikke helt hvor jeg var. Der kommer Daruk. Takk for at du hjelper meg, Daruk. Vi trenger all hjelpen vi kan få. Mot Thunderblight. Au. Bare litt igjen. Ok, vi klarte Thunderblight. Det åpner kanskje porten. Da tar jeg også bytter til Mifa. For hun er her borte og slåss mot... Waterblight Ganon, sammen med King Rome. Og det ser ut som jeg åpner porten der, så da kan jeg få Zelda og Link til å... Kan jeg ikke? Jo, nå kan de gå og ta Fireblight, mens jeg slåss mot Waterblight på denne siden. Kom igjen, King Rome, vi kan få det til. Jeg vet det, Ruvalia er her for å hjelpe oss. Så hyggelig. Irriterende tåper. Dette her kommer til å stoppe dere. Hva er det du skal gjøre nå? Hva skal du gjøre nå, Astor? The Guardian was reinforced by Astor. Åh, så fint da. Nå har det kommet flere Guardians og sånn nå, da. Harbinge Ganon was activated, has activated the Guardians. Det ser ikke veldig bra ut. De går all out for å prøve å stoppe oss. Jeg bytter litt til King Rome. Åh, Gud! Der kom det litt is med, ass. King Rome. Du kan klare det, jeg vet det. La oss være gammel øksemann. Sidon and their allies are moving to defend against the alley. Ja, bra! Bra jobbet! Kom inn, Sidon. Vær så snill. Det er litt sånn... Hvorfor har vi ikke med oss... Hvorfor har vi ikke med oss... The Divine Beast? Jeg vil tro at det hadde hjulpet ganske mye med Divine Beast her. Mot denne kampen, liksom. Mot Waterblight Ganon og så videre. Waterblight har ikke så veldig mye liv igjen. Jeg tror vi skal få det til uten for mye problemer. Waterblight har bare bitt litt liv igjen. Jeg tror vi kan få det til. Vis weak point gauge'en din en gang til. Det er alt vi trenger. Ok, den skjøt is meg. Ja da. Flourish, og så avslutter vi det med en weak point smash. Kom igjen, kongen. Vis dem hva du kan. Jeg digger øksemorder, kong, holdt jeg på sier. Kanskje ikke øksemorder da, men øksehogger. Trehogger? Trehoggerkonge? I don't know. Ok, fikk du det? Da kan vi sende King Rome og Mifa mot Windblight Ganon. Og så kan jeg bytte side
For nå sikkert Link og Zelda borte ved Firebite. Ja, hva har jeg tenkt meg? Her de, og slåss mot Firebite Ganon. Å gud, hva skjer nå? Hva skjer nå? Jeg tror Firebite den jeg liker minst å kjempe mot. Å herregud! Det tok så mye liv. Så dere det, eller hvor mye liv det der tok? Det var sykt mye liv, altså, må jeg si. Kom med Link. La oss fryse den. Jeg har jo liksom Ice Rod, might as well use it, liksom. Der! Aha, smak den her. Jeg digger double-handed weapons, for det ganske sterkt. La oss bytte litt Zelda igjen. Hva gjør den nå? Hva gjør den nå? Det der ser ikke bra ut. Hva det du gjør, Fireblight? Are you setting me on fire? Jeg setter ikke helt pris på det, altså. Jeg må bare si det. Åh! Ok, la oss bruke naknapp. Bra jobbet, det tok ganske mye skade. Jeg tror lysbilen er ganske bra mot disse Ganonsene. For Ganons er liksom pure malice, liksom. Åh, gud. Jeg liker ikke noen karakteren min plutselig opp i lufta, for da blir de tatt, liksom. Ja, Firebite Ganon er alt for sterk. Ok, jeg må bruke en Ice Rod til. Jeg må det. Jeg kan ikke dø. Hvis Zelda Link dør, så feiler vi missionet. Og det kan vi ikke ha noe av. For Shailan, Zelda. Ok, bra. Der har jeg i hvert fall tatt ut alle Blightsene. Og hva? Nei, det har vi ikke. Det har vi ikke. Vi har ikke tatt alle. Stemmer det. Vi har jo igjen... La oss bytte. Mifa, her de mot Windblight Ganon. Skal vi bruke Torden? Det bra mot Windblight? Nei, det hadde ikke noe særlig effekt. Det hadde sikkert funket bra mot Waterblight, da. Jeg burde tenkt på det i sted, og brukt Torden. Oi, jeg stoppet den mens den usynlig. Shit. Kom igjen! Ja, weak point! Fang han i den malstømmen, Mifa. Bytter vi litt til King Roam. Åh gud, jeg rakk ikke å kaste bomben min der, tydeligvis, altså. Ja, så har jeg ikke... Åh, jeg rekker ikke det der, Jeg hadde ikke noe runer igjen. Mifa, kom deg ned fra lufta! Jeg må bytte til King Roam, ja. Dette funker ikke så veldig bra. Den er snart død, da. Men vi har mistet en del liv. Mifa har mistet en del liv. Hva med flammer? Helt ok. Nei, du får ikke lov til å gjøre noe sånn. Du skal dø, Windblight Ganon. Jeg håper ikke den overlever det her. Ok, vi klarte det. Nå tok vi ut alle Blightsene. Jeg håper ikke det er noe sånn tull at han summoner det igjen eller sånn. For det var skikkelig teit hvis det skjer. Nå skal vi fortsette mot Astor and Harbinger Ganon. Ok, da kan vi sende gruppen vår mot vannet som befinner seg her. Da bytter jeg tilbake til Zelda, og så kan vi løpe mot Astor. Han befinner seg her inne, og den andre guardian er på andre stedet. Så fint! Han summonet liksom Malice Link, holdt jeg på å si. Hollow av Link. Vi fikk Astor. Stakk han av? Den er her fortsatt. Herregud. Jeg tror jeg vil slåss mot Astor i stedet for han Linken der, altså. Jeg fokuserer på Astor, og så får bare Link bare være der. Den skader meg alt for mye. Jeg har ikke noe mat eller noe igjen. Det er ikke bra. Vet du hva? Jeg tror jeg må få et Link først, for den er veldig irriterende. Så måtte den bombe. Link. Die. Yes, ok, vi gikk på smash. Dette tror jeg holder til å få vekk Link, i hvert fall. Bra. Han kommer sikkert til å summon han igjen, da. Det bare føler jeg på. Jeg skulle gjerne hatt litt flere epler. Jeg har ikke epler igjen. Det er ikke bra i det hele tatt. Jeg bruker Rodsen og alt jeg har. Må jeg passe på at jeg ikke dauer. Jeg vil helst slippe å gjøre alt det her på nytt, liksom. Jeg angrer litt på at jeg ikke lagde mat. At jeg ikke tok med, liksom, en fairy bottle. Som hadde revivet meg hvis jeg hadde daua. Så jeg må være veldig forsiktig med hva jeg driver med. Åh, herregud. Kom deg vekk, Zelda. Det der er ikke bra. Weak point smash. Jeg har på følelsen at Astor ikke kommer til å være den som er verst. Jeg tror den der Ganon Guardian kommer til å være den som er aller verst. Var det ikke noen kaster der? Epple? Det der er ikke hva jeg kaller epple.
Master Koga and their allies have appeared. Okay, takk, vi trenger all hjelpen vi kan ha. Hvis dere tar The Guardian, så kan vi ta oss av Astor. Moving to defend against enemy, det er bra. Men Zelda og Link står det dårlig til med, så Zelda har veldig litt liv. Så det er ikke bra i det hele tatt. Så er det liksom ingen A-knapper. For det har ikke vært så mange små enemies å slå på. Da har jeg liksom ikke fått charged opp specialen min heller. Nei, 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 det er ikke hva jeg sier er lov. Å, herregud, hva skjer nå? Hva skjer nå? Hva skjer nå? Ok. Kom igjen litt grann til. Åh! Yes! Han kom seg vekk. Men jeg klarte å få en flourish. Og en weak point smash. Man har fortsatt en god del liv igjen, og jeg har ikke noen epler. Så jeg må bare være Link, siden han har mest liv. Sånn at jeg ikke dever med Zelda. Å, herregud. Det her er ikke bra. Nei, han summoned Link igjen. Jeg bare visste han kom til å gjøre det. Jeg bare visste at han kom til å gjøre det, liksom. Men jeg må fokusere på Astor. Link får bare være der, og forhåpentligvis ikke ta meg. Oh my god, jeg blir tatt av alt. Åh, vekk, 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 vekk. Nei, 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 nei. Ja! Ha-ha-ha! Nei, det er jo ingen å slå på! Oh my god, så teit! Det var ingen å slå på der! Jeg fikk en flourish. Men så var det ingen jeg kunne slå på, det var skikkelig bullshit. Det var skikkelig bullshit, altså. Åh, herregud, kom meg vekk. Jeg må vekk, jeg må vekk. Åh! Frys, Link, ikke angrep meg nå, så jeg har ikke tid til det der. Weak point? Nei, ikke enda. Åh, jeg må vekk, jeg må vekk, jeg må vekk. Ikke send de ballene til meg. Åh nei, åh nei, åh nei, åh nei. Yes! Please si at dette holder. Please! Ja! Ok, så Astor har stukket av fra nå. Betyr at Linken ble borte også? Ja, den forsvant, så bra. Ok, da kan vi bytte til Mifa. Det der ser ikke spesielt bra ut. Det der ser ikke bra ut i det hele tatt. Harbinger Ganon. Jeg føler at vi skulle gjerne vært fire karakterer her. Jeg føler ikke at to karakterer er nok mot Harbinger Ganon, og vi har ikke mye liv. Så jeg er veldig spent på hvordan dette kommer til å gå. Jeg har ikke funnet den sepple. Hvis Mifa kunne fått en A-knapp, så kunne jeg i hvert fall healt meg litt. Kom igjen. Åh, det var liksom nesten... Jeg var rett der! Jeg ser ingenting, jeg ser ingenting. Åh, litt, litt. Nei, jeg rakk ikke å slå, jeg rakk ikke å slå. Åh, det er ikke bra, det er ikke bra, det er ikke bra. Åh, jeg ble tatt. Slå av! Litt til, der, weak point. Gi meg en A-knapp. Jeg får ikke en A-knapp, vet du. Jeg bytte litt til King Rome, fordi Mifa hadde så veldig lite liv. Så vi kan ikke døve, liksom. Åh, herregud. Smak på den, follow up. Bang. Jeg liker veldig godt King Rome sin stasis, for han stopper sverd ned i bakken, akkurat som det meste sverd, liksom. Som jeg synes er veldig kult. Å nei, å nei, å nei. Det går overraskende ok mot Harbinger Ganon. Jeg trodde det skulle gå verre. Men det kan gå til at han får en fase nummer to hvis jeg får liksom livet hans halvveis ned, da. Det vet jeg jo aldri noe om. Å nei, nå skal han gjøre det der igjen. Å, Mifa står skikkelig dårlig til meg, altså. Hun har så lite liv. Jeg trenger å finne et eple så sykt. Og litt til. Hvis jeg bare får inn liksom en sånn weak point gauge til, så burde det holde. Jeg tror vi kan få dem nå, siden vi får stasis. Bye bye Harbinger Ganon, sier jeg da, altså. Ganske passende at King Rome også delivering the final blow, liksom. Det var ikke alt. The Malice Swamp has disappeared. Det er bra, Mifa har veldig lite liv. Så det er jo ikke bra. Men vi skal kanskje ikke den veien. Vi skal kanskje denne veien. Vi kan ikke la maskinen stikke av. Vi har ikke noe tid, men å beseire et eller annet.
Nytt objektiv, defeat Astro and Harbinger again. Ja, vi må det. Jeg vet ikke helt hvor de er enda. Å, her en Guardian. Å, Gud. Jeg bruker en naknapp her, ass. Åhå! Det var kjempeeffektivt. Bra. Bra, konge. Der fikk jeg også litt epler. Takk for det, det trengte jeg veldig. Jeg bare tar ut guardiansene, fordi jeg vil helst bare få de vekk. Ok, da tok vi ut noen av de guardiansene der. Bra, bra. Er det noen crocs her? Epler! Det også litt derfor, fordi da kunne jeg finne epler og sånn. På den banen her føler jeg at det helt umulig å finne crocs, for det er så mye som skjer på banen, liksom. Jeg fant en kiste, da. Ok, men jeg vet ikke helt hvilken vei det er vi skal gå, da. Ok, hva om jeg sender King Rome og Mifa opp her? Det må jeg egentlig gjøre med Zelda og Link også, da. Zelda er der, og Link driver der og slåss mot noen Guardians. Så jeg bytter bare kjapt til Link, for å se om vi kan få ut disse Guardiansene. Det ser ut som jeg har masse hjelp fra alle de andre personene, da, som Impa og Yonobo og så videre. Så det veldig bra. Ok, bra. Da fikk vi ut... jeg tror vi fikk ut de fleste av Guardiansene. Det er kanskje noen i starten av banen, men vi fikk ut de fleste. Og jeg vil gjerne finne litt epler. Er det noen epler her? Epler! Jeg så noen kaster her og sånn, jeg må bare sjekke om det kanskje muligens hadde vært liksom et eple der, men det så ikke sånn ut. Ok, jeg bytter til de andre karakterene. Her Zelda. Og det står at vi skal være liksom der Astro som er, men... Vi er vel sikkert der helt enda. Må vi liksom høyere opp da, eller? Er det inn her liksom? Å nei! Jeg bytter til feil karakter. Zelda er jo ikke fremme der. Zelda var her nede liksom. Og her er det et party, sier jeg! Her er det indeed et party. La oss alle gå mot Harbinger Ganon og så videre. Jeg regner med det her oppe og borte vekk de her. Kasser med epler. Hadde satt stor pris på kasser med epler. Er det noen kasser med epler her? How? The great Calamity Ganon selected me! This humiliation cannot be my destiny! It cannot be! Hear me, Calamity Ganon! It's time for you to devour these! These? Ok, så vi skal slåss mot lille fyr også. Defeat the Control Guardian. Får vi egget tilbake? Det er vårt store spørsmål. Will Egg join our team again? Det virket som han var ganske buff.
Liksom, jeg følte ikke at noen angrepet min gjorde mye skade. Så vi får se hvordan det går. Åja, Link er plutselig her. Selv om jeg ikke var her, så er jeg plutselig Link her igjen. Det er veldig fint. Jeg ser at... Og jeg kan kun være Link nå. Jeg kan kun være Link, ser det ut som. Hvorfor det? I don't know, men det er sånn det er. Åh! Åh, herregud. Litt til, weak point smash. Sorry, ass little guy, for at jeg må gjøre det her, men jeg har ikke noe annet valg enn når du er liksom possessed av Ganondorf og sånn. Jeg har ikke så mye annet valg. Jeg må passe på meg selv. Det er sånn rart, for jeg trodde det var liksom sjelen til Zelda som var fanget der inne, men kanskje ikke allikevel. Eller kanskje den bare har blitt tatt over. Mest sannsynlig bare blitt tatt over. Jeg er ganske sikker på at det er sjelen til Zelda eller God of Hylia som liksom er inne i Guardianen. I hvert fall det inntrykket jeg har fått. Åh! Ok, men jeg tror vi får det til snart uansett. Men jeg har ikke veldig mange liv igjen da, så det er litt scary. Ok, jeg tror dette holder, men weak point smash, avslutte med det. Of the calamity has been foretold. As the princess of Hyrule, your sole focus must be on your training. A toy such as this is merely a distraction. Please! Please! I'm sorry. Where you fall.
Ok, så da var det ikke Zelda likevel da. Da var det bare at hun kjente roboten, holdt jeg på å si. Og derfor dro hun tilbake tid for å redde Zelda, virker det sånn. Og nå må vi fortsette opp I slottet, og nå virker det som resten av folk har joint oss. Jeg har fortsatt veldig lite liv. Der spiste jeg det siste vi hadde epler. Si meg please at det epler her inne. Spillet ikke noe veldig glad I å gi meg epler, altså. Jeg må si det, spillet ikke veldig glad I å gi meg epler. Der! Jeg bare klager nok. Spillet ikke så veldig glad I å gi meg epler. Det noen epler her? Epler, epelé, epeli. Ok, ikke noen epler den veien heller. Vi får fortsette vår ferd oppover mot Sanctuary for å forsegle Calamity Ganon. En gang for alle. Skulle fortsatt gjerne hatt litt mer epler. Litt mer epler hadde vært veldig fint. Her har vi Calamity Ganon, og han minner meg veldig mye om Majora's Wrath fra Majora's Mask, liksom siste Majora-kampen. Han minner meg veldig mye om den. Sånn sykt mye, liksom. Han ser I hvert fall veldig annerledes ut her enn han gjør I Breath of the Wild. Han blir jo ikke skadet, så wastet jeg en A-knapp. Hvorfor blir han ikke skadet? Hva det vi gjør feil? Seal Calamity Ganon? Må jeg være Zelda eller noe sånt? Må jeg liksom trykke på A her eller noe sånt? Akkurat nå føler jeg bare at jeg waster alt jeg har av knapper og sånn. Han mister jo ikke livet I det hele tatt. Og så har jeg brukt bort A-knappene mine og greier. Det litt waste da. Hva skal jeg gjøre nå? Jeg må bare dodge da, jeg får ikke akkurat skade til nå. Nå tror jeg endelig vi kan angripe Calamity Ganon. Nå mister han liv, ja. Så det fint at jeg brukte bort A-knappen min I sted, da. Så jeg ikke har en A-knapp nå. Jeg vil ikke ha A-knapp allikevel. Det liksom teit å ha A-knapp, synes jeg. Ok, folkens. La oss gjøre vårt beste for å forsegle Calamity Ganon. Og vi har så lite liv. Det ikke gøy engang. Han blir fått en A-knapp. Mifo dør. Jeg bytte karakter. Sånn at Mifo ikke dør. Oh my god, Mifo hadde så litt liv. Bra jobbet, King Rome.
Hadde heldigvis noen A-knapper på King Rome da. Jeg skulle gjerne hatt Mifas igjen, for da kunne jeg healet litt. Ok, kom igjen! Smak på den! Taste the bombs! Jeg tror kanskje det her kommer til å være den vanskeligste kampen hittil, folkens. Mot Calamity Ganon. Han er ikke noe å kødde med, for å si det sånn. Han er virkelig ikke noe å kødde med! Åh! Hoop! Vis meg din weak point, Gage. Oh my god. Slå av! Nei, han var for langt unna. Fikk det ikke til. La oss bruke Cryonis. Follow up. Bra. Weak point smash. Mifa har så litt liv. Hun henger virkelig på siste håret, liksom. Alle har egentlig ganske litt liv, men Mifa er det virkelig lurt med. Sånn ekstremt. Og der har jeg brukt for alle A-knappene mine jeg hadde også. Åh, hva skjer nå? Hva skjer nå? Hva bruker han? Jeg så ikke helt hva han brukte, men jeg fikk inn en flourish. Nice. Jeg liker ikke den kameravinkeren der. Jeg så ingenting. Oh my god. Ja, litt til. Der. Andre Ukraine Smash. Han har mye liv også. Han har sykt mye liv. Ta det her. Jeg er King Rome inntil videre, fordi hvis Link og Zelda... Hvis enten Link eller Zelda dør, så er kampen over, så vi kan ikke la det skje. Jeg tror ikke det samme gjelder hvis Mifa eller King Rome dør. Så derfor er jeg King Rome. I hvert fall inntil videre, til han får veldig litt liv, så kan jeg kanskje bytte. Åh, herregud. Nei, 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 nei. Vær snill. Vær snill mot King Rome! Vær snill mot King Rome. Mifa burde ha dødd for lenge siden, sånn egentlig. Men jeg tror ikke de mister liv like fort hvis du ikke spiller som karakteren. Mifa hadde et kvart liv igjen, så egentlig skulle han ha dødd der, sånn egentlig. Ok, enda et weak point smash. Han er så vidt halvveis. Så passende, han tok kampen ned der vi vanligvis slåss med den. Jeg har ikke noe rune, jeg har ikke noe rune. Jeg har ikke noe rune. Finish off Calamity, det skal vi så godt vi får til. Det passer så sykt bra at kampen avsluttes her nede. Det er her vi slåss mot Calamity Ganon i Breath of the Wild. Og vi skal få det til. Jeg må bare være veldig forsiktig. Og King Rome er nesten død. Vi har ikke noe epler, nei. Jeg har litt brods igjen, så la oss bruke det. Det virker ikke som brodsene vil stoppe han. Han angriper for det. Åh! Det virker som han er sliten da, for han setter seg ned og sånn. Så det er bra. Nei, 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 nei. Ta dem til genen. Roe ham da. Ta en shieldpil. Magnesis. Takk for våpenet ditt, ass. Dette går overraskende bra, faktisk. Jeg føler jeg har kontroll, selv om King Rome har veldig litt liv igjen. Så føler jeg at jeg har en viss kontroll her. Og det er jo veldig bra. Åh, Gud. Jeg bytter ut Link. King Rome hadde veldig litt liv igjen. La oss bruke en Electricity Rod, eller Thunder Rod, eller hva den heter. Åh, nei, åh, nei. Jeg må bare passe på ikke bytte til Mifa, for hun har ikke noe liv igjen. King Rome har også veldig litt liv igjen. Han har ikke mye igjen da. Jeg tror vi skal få det til. Oh my god. Jeg ser ingenting. Jeg har mistet mye liv. Hva brukte han nå? Hva brukte han nå? Jeg så ikke hva han gjorde. Jeg så ikke hva han gjorde. La oss bytte Zelda. Jeg liker ikke å være inne i veggen. Da ser jeg ikke noe. Da ser jeg ikke weak point gauge og så videre. Ser vi helt... Zelda kan komme ned på bakken. Please. Jeg tror King Rome er dev. Han lå bare på bakken liksom. Åh, kom igjen. Please. Calamity. Du. Var det epler? Nei, det var ikke epler. Jeg trodde det spawnet en epler, men det gjorde ikke det. Det er skikkelig klørt, altså. Vi har så litt liv alle sammen.
Jeg nekter å dø her, når vi har kommet så langt. Det skjer bare ikke. Oh my god, den så nærme. La oss bruke en freeze rod. Jeg tror jeg er luse jeg kunne gjort, faktisk. Oh my god, avslutt han, Zelda! Forseil Calamity Ganon! Well then, it seems the time has come. I could not be prouder. It was an honor to be of service. I know you'll lead our people well, Riju. Thanks for everything, Inobo. We didn't get much time together, but I'll always cherish it. I will too! It was so much fun! You're the best, Daruk. This has been enlightening. I even got to see the face behind the champion. I know that we'll meet again, dear brother. Yes. You're my beloved sister, and our hearts will never be apart. I will never forget today's miracles. How all of you fought by my side. And now, as you return to your future, may the light shine upon you for all time. Thank you.
Det var alt for Hyrule Warriors Age of Calamity, folkens. Tusen hjertelig takk for at dere har sett på den serien. Og som alltid så ser jeg dere I neste video. Ha det bra.